Nå kan Hetland gå uten lue, og da blir det mye luftmotstand. Oi, da kan han ikke bli for kald I hodet da. Han jo en kald fisk. Han må være litt kald I hodet, skal han vinne det her, Jon. Nei og nei og nei. Nei og nei. Oi, der vi gang. Han har ikke noe slikken I det, og sånn sier det jo særlig for han til å oppløpe. Tor Arne glir veldig bra, og gjør seg på utsiden, på siden av slikken leder. Men kommer til å gjøre